Ja, jeg gikk i Norra gøtt ut, ja. Og så lurte jeg etter at denne innslagene gjør det om nekrar sterskar grunder for hvor jeg tøtte King James. Eller hvor jeg bare brukte King James. Og så tar jeg kom til 4 Peter 3:18. Her som Bibelen så Dal Victor sier at Jesus var livande gjørder ui andanen. Og jeg nevnte til at her var tver falsklærer som bygger ui hans nær livande gjørder ui andanen. Nummer 8, så måtte han dodja andalia for å bli livande gjørder andalia. Og det passer ikke, han døg ikke i andanen. Han løy deian ui kjøtenen, ikke andanen. Han fer ui andanen nyer og vittnei for andanen som var i varvårslo. Han døg ikke andalia. Og nummer 2 er til at så røys han opp bare andalia, livande gjørder ui andanen, til etter litt likam etter. Og det er dundrad for kjært øysene, men her er en triafallslæra, som Jack oppfyrer meg med en Jack. Det er at jeg har hørt at det er falslærere som sier til at Jesus ble endurfødder, at han måtte frelsast til disse samme klottene som lærer at det er JDS, Jesus died spiritually, tar sier til at Jesus ble endurfødder, frelstur. Det er dundrande falskt. Og tar heva det ut fra 4 Peter 3:18 og i falskum Bibelen, som sier til at han røys opp og i andanen. Tar heva det herfra. Så hev du falskar Bibler, så kunne allar falsklærer stinga seg opp. Og ter føla seg rattvusgjørdar, altså tar som lærer seg falsklærerne føla seg rattvusgjørdar. Ja, men tar av Bibler, sier jo et her. Nei, han var livande gjørder av andan. Men stendet da han var livande gjørder i andan, ja, så kunne trudjar falsklærer oppstanda. Og det er oppstanda. Nummer 8, at han er så døyan i andanen, for jeg ble livande gjørder i andanen. Nummer 2, at så var likam etter, så er han bare et spørselse. Nummer 3, så kunne det si at ja, han var deir andesvale likam, bare simpelthen deir, og han fører til helvetes, ja, ta føran. Men så sier det også at han ble punstlaver her, og at Satan punti han, og så at 3 deg ble han endurfødder. Tror ikke jeg falsklærer utfrasen her. Nei, han ble livande gjørder av andan. Kvart så morgla, men en akkurat her. Det er vel. Jeg vil ganske ikke forklare meg noe vel. Men grunden til at hvis det stender at Jesus var røster opp i andan, grunden til at det lærer så måtte han endeføast. Vorst du, for jeg ble røster opp i andan. Her sender en tal lytluna. Så er det hansare anda. Her sender ikke vi stauruna, her sender vi lytluna. Tog måtte han dodja, tog måtte hansare ande dodja, tog døy han, tog lærde til at han døy andalia. Og døy han andalia, og måtte livande gerast andalia, så måtte han bli endurfødder. Du så deir andalia, og måtte bli livande gjørder andalia, så blir du endurfødder. Du til å bli livande gjørder andalia, til å bli endurfødder. Du det Bibelen til Dal og Victor, 2 dundran satanisk lort. Altså, det var god at her du. Og sørst du ikke til, du ikke med for et innsutja til, så du en hykler. Men det det døsne. 995 av 1000 hyklere.
vil ikke feisa nekka som helst, vil ikke høyra sannløgan. At det fløytande falslæra om et så viktig ting som det kan være. Ikke snakke om Mika 5:2. Her som det stender at han sier at opprone fra forstøyardøven. Og jeg tykker av Bibel som det er til bruka. Og så vil jeg ikke søtja førske King James til at hun hever te i endan av sagnåren. Det er full skrappo. Det er full og skrappo. Det er ikke. Det er ikke full skrappo. Og jeg har slett ikke ilt av tog at jeg er idler og alvorlig om seg ting. Det er fullstendig på plass. Vi snakker om Guds år. Og det kan Bibelen lære oss til at Jesus er skaptur. Skaptur. Jesus er visdomeren. Han er visdomer Guds. 4 Korint 8:30. Han er okkun visdomer. Han er visdomer Guds. År 2008 er om Guds visdom. Ta i Gud skapte, no. Og alt det her, alt som han gjør det, ta var vi visdommen. Vers 22 sier at, i Bibelen til Dalle Victor, at han skapte visdommen som sitt første versk. Men så Jesus skapte. Men det sier King James ikke, det sier gamla danske ikke, det sier Lutherska Bibel ikke. Det sier at ta i Gud skapte, så hei han visdommen tjasser, han 80 han langt. Han skapte han ikke, han 80 han langt. Han var langt tjånen, ta i han skapte. Og til sannløgjen. Til sannløgjen. Hvordan blir det til at reformationsbibelen lærer rett i ødelen som punkten der, og Bibelen at han og Ashandra Øynefors lærer ikke rett i ødelen som punkten der, til tog at det var tøyt og en annan tekst. Hever du Bibelen til Dahl, eller Bibelen til Victor, så hever du et alexandrist reivrent lost, og et satans pissavende Bibel. Det var godast du hever. Og da jeg sier det var god, ta mener det er god veita. Jeg synder ikke da jeg sier det var god at det var. Det er ikke god til å vittne. God veita at det var et satans lort, som lærer falskt, og i viktig om tingene. Viktig om tingene. Søtna Korint. Søtna Korint 4:14. Og først King James stendur, vitandi at han som røsti opp Herren Jesus, skal røysa opp okkun øysene av Jesus, og skal framstille okkun vid tikkun, shall raise up us also by Jesus. God skal røysa opp med hvis i dødjaren Jesus kjemur. Av Jesus. God, men av Jesus. Det skal være utførast av Jesus. God vakti opp Jesus. Ikke hans er anda, men han døy, han løy deian ui likamenon. Han døy fysiskt, han løy ui likamenon. Det lærer Petrusbrevet. Det Petrusbrevene sier det. Han løy for okken likamenon. Han løy og døy for meg av krossenon. Her sier han til fullgjørst. Til fullgjørst. Ja. Han får ikke ned til helvetes og blir punslaur av Satan. I behøver ikke. Det øyneste av Bibelen sier om det, det er at han får ned og vittner for andre som var i fangslet, og han sikrer i Satan. Han kom opp at vi liklund deians og helvetes. Fyrra Petrusbrev 3:18 er et viktigt likla vers om frelsene. Det er det. Og det stender for kjærestetykker av Bibelen,
som dit enn sleva iver. Jeg skuit jo at der, bokstavlig jeg sier. Jeg skuit jo atler djevelsens alexandriskar bibler. Hvis det ikke er en textus receptus, røyn bibel, og er fløytande utelutje atler blandingar, nutøyer blandingar som spela som omtar og røynar reformationsbibler, det er der ikke. New King James er ikke en røyn reformationsbibel. Hon viker fra King James grundalanen i 1200 førun. Fyrra Peter 3:18 førska King James, til at Kristus òsne hever lije, øyna fyrir synder. Hin rattvise fyrir hinar euratvise. At han måtte føre okken til Guds, verande tidsen av løyve og i kjøtenen. Han døy i kjøtenen. Han var tidsen av løyve i kjøtenen, men livande gjørter av andan. Han døye, han sa likam døye, anden for livande nir til helvetes, nir i paradis faktisk. Han får nir i paradis og vittna for anden som var varvarslig her. Det var 2 kømer midt inn i hjørnet, helvete og paradis. Han får først inn i paradis og vittna her, men han kom opp at det var liklum deians og helvetes. Deians og helvetes. Så at djevelen hei myndløykan iver helvete og iver deianen. Jesus kommer opp ved liklum deians og helvetes. Det var han sikker i det. Ja. Han sikker i det. Halleluja. Åpenberingen 8:18. I han som lever, og vær deir. Vær deir. Og så levande evermøyr. Amen. Og have liklar deians og helvetes. Have the keys of death and hell. Ikke deians og deirutjes. Helvetes og deians. Gjør så vel. Det er noe som heter kristologi. Til læran om Kristus. Læran om Kristus. Og hever du en reformationsbibel, en skura reformationsbibel enn ta, av røttum grundalei, ta røttu tekstene, tutter, som du hever i ensko, King James, og til øsne i føresko. År for år, punkt for punkt, atlan vi en jøgnum, ratt larst, eller ratt lærande, så først du en ratta lære om Krist, og en ratta kristologi. Og hvor det er nekv viktigere enn så rævlig nekv anna. Og det er folk ikke du har sutja til, og skilja til, og innsutja til. Det er sjokkerande. Det vil jeg heller av alt anna, som vi kommer tøymon. Så du, hever du en bibel som lærer for kjærst om Jesus, at han var livande gjør ui andanon, og jeg leser også 17 Korint 4:14 her som Bibelen tja Dahl sier, at vi skulle være vakt opp sammen vi Jesus. Så du, her er det et annet vers som sier at Jesu likam ikke er røst opp. Hvis vi skulle være vakt opp sammen vi Jesus, ja, men til oppvekking likamsins. Vi tryggva opprørsen likamsins. Hvis vi skulle være vakt opp sammen, skulle være, så er det ikke hendt enn. Hvis vi skulle være vakt opp sammen med Jesus, så er Jesus enn i grøvene. Hvis Jesus røyser opp i andanen, så er hans likam enn i grøvene. Så har du hatt det gnostisk avverskan, hatt det falslæra, som er kroppen inn i Bibelen her, sånn. Sannløgjen er at Jesus var vakter opp av andanen. Han livande gjør av andanen, for Peter 3:18. Og vi skulle være vakt opp av Jesus. Ta være vakter opp hvis vi være det. Så vi vakter opp av Jesus. Jeg har hans rødt,
Og den første som er suttet til Jesus, han vet meg opp. Ja. Og ta i god skapte, så åtte han visdom som langt, han åtte visdommen, på ja, årtusen 8-22. Kom her. Ja, the Lord possessed me in the beginning of his way. Herren åtte meg og i byrjan ja vei søgnen. Visdommen, ikke skapte meg. Åtte meg. Herren åtte meg og i byrjan ja vei søgnen. Og Mika 5:2. Det er så ringt at man skal halda telefonen vi er i håndene, og så ble jo Bibelen hinner. Men sånn er det her altså. Mika 5:2 i første King James. Og to Bethlehem Efrata. Tau at du vere til luidil mittlen tusunder juda. Tau ut ur ter skal han komma fram i fyrir mer, som øyer at vera stjøtnar i Israel. Kvars færingar fram heva vere fra ur forun, fra evutverande. Kvars færingar fram heva vere fra ur forun, fra evutverande, fra ur forun til holdt her atre, og så blir det spesifiseret hva det er fra evutverande. Fra evutverande, from everlasting. Hatta hever dal ratt, fra evunløgans døven, sier han. Døven er ikke i teksten, men vi skal han fært herfra. From everlasting, fra evutverande. Men Victor hever dette dundrande for kjærst. Så det fløyder jeg tror, ræveligt. Hvers opphev er, ikke hva han sier, ur forstøy er døven. Opphev. Opprone. Ja, Dahl sier opphev. Victor sier opprone. Eller omvendt. Det har vært det for kjærst, men det som Dahl lever rett i hesten her, det er fra emeløgene. Men det er Victor ikke rett. Men bare har vært det mørlig min for kjærst. Og at så Victor hadde profetisk om Jesus. Og båar Bibelen er ikke å ta om å lære altså til at Jesus er en opprona. At han skapter. Og jeg har hørt. Og så Bibelen er hakste myndeløyge. Hon lærte denne trygg, hev denne pervertera Alexandriska Bibel, så være hun trygg skøykla, hun være forkjærst. Hun kan ikke være anna. Ja, hvis du ikke lærer det som stender i denne Bibel, så er du en falsk lærere. Du måste lære det som stender i denne Bibel. Du hever ikke, annars er du smøy der til en egen trygg. Annars gong du i møte til noen haksta myndeløyga. Nu har jeg en røynan haksta myndeløyga. Røynan, det er røynt. Nu kan jeg sige, sva sier Herren, og så er det også Herren som sier det. Jeg har den rette teksten. Og så er det, nekvelder har den rette teksten. Sjalt om man er som det besværliger, ikke så latter, ikke gløyer ikke så løsner som vi snakka. For det første så er det slett ikke vi som snakka til Bibelen. Det er Gud som taler. Og her skal hvert år være rett. Alt skal være rett stidla. Det er det i første King James. Og det kan skiljast. Folk skiljer det. Jeg vet at de skiljer det. Jeg snakker med folk, de skiljer det. Det som er så sjokkerande, det er at folk ikke skulle legge ui hva stender i Bibelen, men bare legge ui om hvordan vel de kunne bruke henne, og at du støyen om de er også. Så er det de bare slett ikke vite. De røyner slett en gang. De gjør opp. Og slå oss til tals, så er det det var hårst med sagt grunn, og vust feiler og vantar, og vust og rettløykar i King James.
Jeg vet det var hukt et mer. Jeg har gjort videoer og innslå i Arabus. Råkner vi til fleste som overhøver hittet mer, eller lurt mer, til vita. Til vita i lenka baner. Hvis det minnes nekka som helst, det var ikke. Men allikevel. Nei. Ja. Hette ja. Hette det. Og så sitter det vid Bibelen tja Viktor. Jeg kan ikke lese hva Bibelen tja Viktor eller tja Dahl som Guds ord. Det kan jeg ikke. Og jeg kan ikke bruka æra av tøymon, men så lukka som fylle opp i sprekken her ved King James. Her fyren av kaos. Som Hein Lutzen sier i lintene. Ja, han brukar Bibelen tja Viktor, men så hever han King James til ta det nekka vikt, ta det lære. Ja, det er hver jeg blæs jo. Egentlig er det hver jeg blæs jo. At det er okkur viktigt som er fjerna. År og kløyser, eller år og setningar, og navn tja gode. Og navn tja Kristi. Kristus. Det stender bare han. Herren Jesus Kristus, det stender bare Jesus Kristus. Og så videre. Først du kjøkken alt Nye Testament.